Jeg takker interpellanten for å bringe på bane et viktig tema. Dette dreier seg jo om å ha lokal forankring for et best mulig natur- og miljøvern. Og her har både grunneiere og berørte kommuner viktige bidrag å komme med, og bør ha en sterkere posisjon i disse prosessene i tiden som kommer. Fordi både grunneiere og kommuner bygger jo sin forvaltertanke på en lang tradisjon og en dyp ansvarsfølelse som har vist at de klarer å bringe fram nettopp de verneverdier som vi i dag ønsker å ta vare på. Så jo også dette blitt en debatt ved at statsråden tar opp diskusjonen om de underliggende etatene. Og ut fra statsrådens retorikk så kan man, hvis man ønsker, og i verste mening, tolke statsråden som at man skal si fra når man enig i de underliggende etatene, men at man ikke skal si fra politisk side når man uenig, sånn som i dette tilfellet med Direktoratet for naturforvaltning. Jeg tror det en utilsiktet effekt av statsråden å legge opp debatten på den måten, for jeg tror faktisk statsråden mener at man også skal ha lov til å si fra når man uenig, og det det vi gjør fra Stortingets talerstol i dag. Høyre har full tillit til den faglige integriteten i og hos de underliggende etater. Det må det være helt klarhet om. Det som poenget fra vår side jo å understreke det politiske ansvaret. De som styrer nettopp de underliggende etatene. Det derfor denne saken hører hjemme på Stortinget, og det derfor saken reises nettopp her. Jeg hadde gleden av å bruke store deler av sommeren til å besøke kommuner, snakke med grunneiere i hele landet, nettopp med det som utgangspunktet for denne interpellasjonen, og få praktiske eksempler på hvordan man opplever dette lokalt i møte med natur- og vernemyndigheter, i hvilken grad man blir ivaretatt, både som lokal myndighet og som grunneier, eller ikke blir ivaretatt. Og det med sorg å melde at statsrådens departement og med de underliggende etater ikke skårer veldig høyt. Tvert imot, tilbakemeldingene entydige. Under denne regjering så har man blitt tatt mindre med på råd, og man blir overkjørt i stadig sterkere grad. Jeg kan nevne et eksempel på hvordan dette kan bære helt galt av sted. Det var i et fylke, for å si det sånn, i den nordre del av kongeriket, hvor en grunneier ønsket å utbedre et naust, men fikk nei av vedkommende fylkesmann. Vi problematiserte dette og fikk et oppslag i lokalavisen, og jeg fikk melding noen dager etterpå at vedkommende grunneier hadde blitt ringt opp fra kontoret til vedkommende fylkesmann og bedt om å søke på nytt. Så skulle man kanskje se på om man kunne ordne saken likevel. Det understreker noe av det som Høyres poeng, at natur- og miljø- og arealforvaltningen må forankres lokalt i demokratiske organer, ikke etter byråkratiets forgodtbefinnende, som denne historien og dette eksempelet viser. Det jo også bakgrunnen for at Høyre for noen dager siden fremmet et representantforslag nettopp for å styrke både eiendomsretten og det lokale selvstyret, fordi vi mener at det tjener både natur- og miljøvern og ikke minst lokal utvikling, at dette arbeidet forankres i sterkere grad lokalt i demokratiske organer, ikke i byråkratiet, og at grunneiere får større spillerom til å utøve et aktivt eierskap og en aktiv og bærekraftig forvaltning av sine eiendommer. Det tjener framtiden best.